Velkommen til 2300 meter over Jotunheimen. Det co-pilot Mathias. Hallo. Hallois. Kan du ta fasen seatbelt, og så smoking not allowed, og så kommer tralla ut. Det mulig å kjøpe kaffe etter hvert. Ja. Langt nedi der banen. Ned på isen der. Gallepeggen inn fra en sted inni her. Charlie Juliet, ASK 21, inbound for Vågå airfield on... Oh yeah! Noise, noise, noise. Ok, jeg hadde litt bølge tidligere, men det var svært begrepet. Ja, det var dårlig. Det var dårlig.